Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på Lloyd & Sara Gaming-kanalen. Vi har endelig fått oss Deadpool-skinne, der vi måtte gjøre masse quests, og det finner du da inn på Battle Pass. Inni der så finner du på en måte de questsene du må gjøre, så må du trykke på PC-en. Og så må du bare få gjort alle disse weekly challengene, sånn som dealer 10.000 damage på bygninger, du må finne posters, du må gjøre masse kult. Kommenter nedenfor hvis dere også har Deadpool-skinnet. Hva synes dere om skinnet? Var det vanskelige challenges? Uansett, hvis jeg inn og tester det, så får vi se hva som skjer. Alright, mine damer og herrer, vi prøver Deadpool-skinnet for aller første gang. Og kommenter nedenfor og gi en like om dere synes faktisk Deadpool er awesome skin. Vet du hva? Jeg hadde gitt den 1000 likes. Rett og slett, den er dritkul. Og hvis jeg besøker det stedet her, The Yacht, der Deadpool også befinner seg. Det er rykter om at det er våpenet, altså du kan få våpenet til Deadpool nede, det vil jeg faktisk se. Og vet du hva, det her blir kjempebra. Uansett så skal vi få postet etter denne videoen her, så vi på en måte får gitt ut nyhetene til dere. At det har kommet et nytt sted, dere kan få tak i Deadpool, og det er koselig. Alright, nå må vi bare svømme inn der, ok, de ser at det er Deadpool-ballong på yachten. Hvor er katten da? Er katten borte med om Bessel, synes han? Har Deadpool erstattet fissøren som mangler andre? Kanskje vi må droppe det? Og heller dra litt senere. Det er alt for mange her. Det blir kaos uansett. Ok, hva er taktikken her egentlig? Hva er taktikken? Bør jeg kanskje lande litt ut av fissøren? Det er alt for mange. Ai. Vi får bare konse her. Kanskje vi kommer ut med masse eliminations. Hvem vet? Søren, wow, dude. Det er for farlig her, jeg har lite ammo. Kanskje jeg bør komme meg vekk. Jeg er litt usikker. Wow, dude. Det er farlig her. Kanskje jeg skal prøve å hakke litt ut her, se om det er kanskje bedre å komme seg ut her. Ok, det var en henchman soldier. Dæven steike, der er kaos. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal play der, ass. Kunne gjerne tenkt litt mer shielden, ass. Åh, Deadpool er oppå der, vet du. Jeg vet ikke, skal vi prøve å komme oss opp på toppen, eller? Jeg tror vi prøver å komme oss opp, egentlig. Det er litt kaos her, ass. Nå er jeg fokusert. Jeg vet at det er masse folk her. Han er oppe her, vet du. Koser seg. What? Ok, vi må komme oss vekk herfra. Full kaos, ass. Jeg vet ikke om vi kommer oss vekk engang. Ok, det her er helt vilt, ass. Jeg håper ikke det er en du der borte nå. Vi fikk våpen, ass. Wow! Åh, fett!
våpen til Deadpool. Jeg lurer på om den rocker, om den helt badass. Det finner vi ut av. Holy! Folkens, kommenter nedenfor hvis dere har fått tak i våpenet til Deadpool. Er den bra eller er den dårlig før jeg har skyte med, liksom? Jeg har ikke peiling, jeg. Det her blir spennende, ass. Det her blir rett og slett superspennende. Åh, jeg har så skyte med den egentlig. Bare for å teste den, liksom. Kanskje ikke vi skal gjøre det. Er den bra? Har den bra? Ok, den her, det er close combat, ser jeg. Etter å ha skyte den pumpa, så bruker du den her. Det er sikkert sinnssyk. Ok, der skal vi få til. Der skal vi få til. Trenger bare et shield nå, så er jeg dritglad. Kanskje jeg ikke trenger pumpe, liksom. Jeg har ikke peiling, jeg. Kan vi rocke? Hohoho! Det gjør så mye damage også, vet du. Fy søren. Pa-pang, pa-pang. Nydelig. Sikkert oppe, jeg skal prøve å vinne med den. Jeg skal prøve å få inn elimination med den gunneren der. Jeg kan feile, for det er egentlig close combat weapon. Så jeg tenker at vi på en måte, vi må få spilt litt safe da. Vi må få medkit, shield og hele pakka. Så vi kan kose oss skikkelig. Alright. Jeg vet ikke om jeg trenger den pumpa mi. Sånn helt ærlig liksom, jeg vet ikke om vi trenger den. Fordi jeg tror den er ganske syk. Deilig. Og paraply, kanskje. Eller kanskje vi kan ta Skybase. Skybase og rocke med gunneren til Deadpool. Det hadde vært så legendarisk egentlig. Vi kan prøve. Hanker oss ut her. Vi er innenfor sirkelen, nydelig. Jeg koser meg, ass. Dette er så koselig. Hvor er den kista? Det har ikke blitt lute her, ass. Så utrolig kult med Deadpool's weapon. Yikes, dude. Jeg håper du har hatt en fin dag. Det blir dobbelt upload i dag. Det er fordi vi koser oss med Deadpool, selvfølgelig. Det har vært folk her. Her er det også medkit. Jeg lurer på om jeg popper det, ass. Easy. Vi popper den. Jo mer håpe vi har, jo tryggere er vi. Så dette kommer til å gå strålende. 19 stykker igjen. Jeg tror dette blir bra, uansett, liksom. Ok, vi går inn her. Kan egentlig se om det er noe. Deilig, big shield. Trenger egentlig ikke å poppe den der nå. Grenar, herlig. Jeg skal prøve å fighte liksom midge med Ernst Krafter. Hør da! Folk går til å bli nervøs når de hører liksom shotsa fra Deadpool. Ultra farlig. Jeg lurer på om det er bra aim på det liksom. Om den bommer mye fra avstand, eller er den dritbra. Så kult. Det visste jeg ikke, ass. Er den siste her? Jeg så at det var slurpes oppe der. Kanskje vi skal gå for slurpes. Bare for å få liksom ekstra oppe. Fristende. Ja, jeg gjør det. Wow! Dette blir så tøft. Og kommenter hva dere har gjort, altså, kommenter nedenfor hva dere har gjort i dag. Har dere abonnert på Lloyd & Sara Gaming? Har dere fortalt liksom vennene dine at på Lloyd & Sara Gaming så kommer masse Fortnite-nyheter? Gjør det, folkens. Ta ring dem og si at det er herlighet. Må dere joine Lloyd & Sara Gaming, det blir full party. Og det er god stemning hele tiden. Og vi lager kaos. Altid. Skal vi se. Får vi til? Skal vi hakke bussen? Er det verdt å hakke bussen? Ja, det er det. Kom igjen. Der, vet du. Deilig. Det er digg med mye bats, ass. Og det er digg med mye shield også. For da får vi lekt oss med den gunneren der. Og jeg klør i nesa. Krisen har altså nyset. Ok, bra. Det var borte. Kom, da. Jeg har lyst til å møte den, liksom. Jeg har lyst til å prøve den gunneren der, liksom. Den må være så OP, så den må være helt crazy, liksom. Smak på gunneren min. Tulling. Og vi overlevde seriøst. Det gjorde at det var så mye folk der. Herregud, de fikk liksom 4 eliminations der. Det gjorde dagen min faktisk. Legit. Jeg føler meg bra. Og så har vi sirkelen. Dette går til å bli endgame. Jeg lukter endgame nå, ass. For å spille safe så er 4 eliminations for meg relativt bra. Jeg er fornøyd med det. Vi kan faktisk få 12 til i teorien. Og vi skal poppe off med gunner til Deadpool, 100%. Jeg føler det, folkens, jeg føler det.
Kanskje skal bare droppe pumpa med. Kanskje. Frister litt å droppe pumpa, bare for sånn, bare for lettis. Og vi har paraply også. Der er den. Ok, nice, nice, nice. Klarer vi å treffe herfra? Gjett om han lurer på hva som skjer nå. Han må være helt in panic mode, liksom. Ok, jeg skal ta han. Jeg skal fly på. Jeg ikke nervøs. Ok, det er ikke så bra. Nei, der var vi! Da vet vi det, at den gunneren her er ikke den beste. Jeg prøvde å bruke det som takk. 21 damage rollen. Og se som han dabber. Si at han dabber. For en ubelunge. Uansett, ha en fin kveld, så prates vi i morgen, tror jeg. Eller kanskje på søndag. Usikker. Ha det.